Velkommen til dette lille webinaret som skal handle om hva er en e-mailbot eller e-postbot og hva er en dokumentbot. Og så har vi kalt webinaret da en introduksjon, en presentasjon og gjerne en diskusjon på slutten. Det er åpent som sagt da for å få stilt spørsmål og komme med innspill eller spørre andre ting hvis man har. Så er fritt fram på slutten. Det er fredag ettermiddag, så vi er åpne for det som skulle komme og ønskes å spørre om. Dette er da lagt opp til å være en forholdsvis startintroduksjon. Jeg har ikke tenkt å gå langt inn i teknologien, prøve å snakke om bruksområder, muligheter, touche litt på hva er det, og forklare hva er det de to forskjellige produktene og modulene våre gjør og er. Og så si litt på slutten om bruksområder og har to referanser som jeg tenkte å vise fram, som veldig kort beskriver muligheter og hvordan man kan bruke teknologi. Og da har selvfølgelig jeg så naturlig for mange slides, så vi tar det derfra. Og så er det bare å stille spørsmål. Enten ved å bruke chatten er nok det ryddigste, og så følger vi opp de spørsmålene som kommer og tar de på slutten. Og brenner man inne med noe muntlig, så er det lov å løfte en hånd i været ved å trykke på en sånn håndknapp, og så tar vi spørsmål derfra også mot slutten av webinaret. Bra, da skal vi se. Så hva er en e-mail og en dokumentbot? Agendaen for webinaret var som sagt å presentere det, og som dere ser på høyresiden, det var introduksjonspunktene som sto i invitasjonen, altså hvilke arbeidsprosesser er det som er relatert til fritekst, hva er introduksjon av produktene, si litt om bruksområdet og så spørsmål. Så si to ord om Simplify, det kommer jeg liksom ikke unna, og vet ikke hvor mye folk kjenner til oss, anten om man nå har meldt seg inn på dette webinaret. Altså Simplify er et norsk AI-selskap, og målet vårt, vår visjon er å gjøre kunstig intelligens tilgjengelig for alle, så enkelt og så greit som mulig, og det å bruke kunstig intelligens er for mange vanskelig å vite, vanskelig å forstå hva det er, men det å sette det i bruk for seg, det å ta det inn i en organisasjon eller en prosess, og sånn sett få verdien av mulighetene innenfor kunstig intelligens, det er faktisk ikke umulig lenger. Og det er noe av det Simplify har jobbet med å gjøre, altså produktifisere denne litt vanskelige teknologien og gjøre den lett tilgjengelig. Og så har vi da pakketert det inn i noen produkter, hvorav vår e-mailbot og dokumentbot er to eksempler på det. Som selskap så er vi som sagt norsk. Vi er i dag litt over 100 mennesker, fordelt på Norge og India, veldig tett med Microsoft og sånn sett lett tilgjengelig for de fleste. Vi leverer da digitale medarbeidere som er bygget på våre produkter, som skal kunne gå inn i en arbeidsprosess og skape verdi på samme måte som andre medarbeidere i dag gjør. Vi leverer kjerneteknologi basert på kunstig intelligens, og har da pakketert opp i produkter, som sagt, en e-mailbot, en dokumentbot, så har vi også en chatbot, men den snakker vi ikke om i dag. Og noe av det som gjør dette spesielt er også at du kan komme i gang veldig, veldig raskt. Du trenger ikke veldig lange prosjekter, og du trenger heller ikke veldig, veldig mange eksempler for å kunne klare å bruke teknologien, det vil si før intelligensen begynner å jobbe, da, den kunstige, som sånn. Si litt om arbeidsprosesser som involverer fritekst. Altså, fritekst i dag finnes i nesten alle arbeidsprosesser. Nesten overalt er vi innom fritekst i en eller annen form. Det er selvfølgelig veldig mye av det vi jobber med i dag som er blitt standardisert opp. Faktura er kanskje det beste eksempelet på det, hvor vi over 10-15 år, kanskje 20 år, har jobbet med å standardisere denne informasjonen som er i en faktura, så mye som mulig, slik at det er lett digitalt å jobbe med informasjonen i den. Det er lett å finne fram et KID-nummer, det er lett å finne fram en verdi, og det er såpass enkelt for de fleste å jobbe med en faktura i dag, at vi, selv om vi betaler faktura i nettbank-appen vår, så kan vi ta bildet av den med telefonen, og den gjenkjenner dataen som da ligger i fakturaen, altså disse verdiene, og så putter opp i nettbank. Så lett er det ikke å jobbe med hvis du får en e-post. Og det er jo inn her Simplify har valgt å på en måte legge sitt fokus, fordi at balansen mellom hva vi kan gjøre digitalt, altså med roboter eller botter, og hva vi kan gjøre og hva vi bør gjøre som mennesker, kan, må, vil, bør gjøre som mennesker, den flytter seg. Og hele området kunstig intelligens, hele området AI,
gjør at denne balansen flytter seg kraftigere og mer enn vi har vært vant til fra før. Og det gjør at mulighetsrommet som vi i dag kan ta i og gjøre noe med automasjon, digital automasjon, så mye større. Og det klassiske jo at roboter eller botter jo at håndterer ting som enklere eller repetitive, ikke sant? Gjentagende oppgaver. Og så gjør mennesker da det som mer sensitivt eller komplekst, altså ting hvor det må tenkes, kanskje føles, vurderes i større grad, eller hvor det ikke så lett å forstå hva det egentlig som skal skje. Og denne balansen har tidligere ligget der, at har du data, har du Excel-ark, har du kanskje en veldig stilisert, greit, strukturert faktura for eksempel, ja, da kan du jobbe med den digitalt, da klarer roboten å ta den og gjøre noe med den. Fordi roboten forstår data, den forstår strukturert informasjon, det kan den jobbe med. Og så må mennesker jobbe med alt annet, spesielt det som tidligere har vært fritekst, ting som ikke strukturert, som det ikke lett å forstå hva som skjer her, hvis ikke du forstår betydningen eller den underliggende meningen bak det som faktisk skrevet eller kommunisert. Og inn her det Simplify kommer og sier at det, sånn det ikke lenger. Nå kan vi også jobbe digitalt med det som ustrukturert, med det som fritt, og hvor det ikke opplagt at det skal leses digitalt. Inn der kommer vi og sier at nå kan vi også jobbe med det, og så kan vi forstå det digitalt, og så kan vi gjennomføre handlinger basert på det. Og det på en måte det vi mennesker gjør i hverdagen. Forenklet sagt, så det jo det vi mennesker gjør. Vi interagerer med noen, vi snakker med kolleger på jobben, hjemmefra så snakker vi nå med kolleger over Teams, vi sender e-poster, kanskje vi chatter, vi bruker dokumenter, digitalt i dag, vi skriver lite på papir, men allikevel så produserer vi en hel masse pdf-er og brev og alt mulig rart, som finner, altså i forskjellige former. Veldig mye av dette jo da ren kommunikasjon. Vi sender informasjon enten som kunde, som leverandør, vi sender som kollega, som leder, vi driver med dette. Alt dette her i veldig, veldig stor grad i dag fritekst. I en del former så putter vi også data direkte inn i systemer. Ikke sant? Altså vi blitt vant til å forholde oss til portaler, min side eller andre systemer, hvor vi putter inn data slik at vi strukturerer den informasjonen vi gir fra oss. Men veldig ofte, nesten kanskje i de fleste tilfeller, så det fortsatt et element av fritekst. Her kan du skrive fritt det du ønsker, i tillegg til all den andre informasjonen du har avgitt. Basert på denne interaksjonen så tar vi beslutninger hele tiden. Basert på at jeg får en e-post, så vurderer jeg hva skal jeg gjøre for noe. Tar jeg en beslutning, ok, jeg skal gjøre dette, og så gjør jeg det. Og så gjennomfører du handlingen. Og det den tredelingen som Simplify fokuserer på, at det finnes en interaksjonsdel av en prosess, det finnes en beslutningsdel av en prosess, og så finnes det en handlingsdel av en prosess, altså selve gjennomføringen. Og det den type metodikk vi prøver å simulere. Når du kommer til fritekst, det da som sagt ikke bare e-post vi snakker om. Vi har valgt produktnavnet e-mailbot og dokumentbot, fordi det lett for kundene våre og brukere og liksom forstå hva det vi skal gjøre med dette produktet. Men det også viktig da i en seanse som dette, så fremhever at vår e-postbot jobber ikke bare med e-post. Den jobber med fritekst i de former hvor vi kan finne fritekst eller få tak i friteksten. Og på skjermen så ser du noen eksempler på det, ikke sant? Altså en e-post, helt klassisk eksempel, hvor subjektfeltet i en e-posten kan være ganske strukturert ofte, men hvor du ofte i selve liksom meldingsfeltet på e-posten kan få absolutt hva som helst, fra veldig korte beskrivelser til fryktelig lange beskrivelser. Ikke sant? Altså, vi har jo e-poster hos noen kunder av, som altså tusenvis av tegn lange. Vi snakker avsnitt med informasjon til da motparten. Kundeservice-systemer vi blitt mer og mer vant til å håndtere, i hvert fall vi avleverer informasjon. Det kan være vi sender inn en e-post, men mottaker hos bedriften vi sender den til, sitter ikke og leser i Outlook eller i Gmail-appen. De sitter i et kundeservice-system. Her har vi jo masse forskjellige systemer vi kjenner til, altså Hustle, SuperOffice, Zendesk, det finnes mange sånne systemer, som bare gir en annen arbeidsflate for de som sitter i kundeservice. Men det i like fullt en e-post, bare strukturert opp på en annen måte, og det finnes like fullt fritekst fra avsender som kundeservice-medarbeideren må lese. Og dette kan også være saksbehandling, altså kommunene for eksempel klassiske sånne eksempler, hvor mye saksbehandlingsinformasjon kommer inn i et mottakssystem fra en eller annen webside, hvor vi som innbyggere legger inn navn og nummer og så videre, og så skriver vi meldingen på hva vi ønsker oss. Hva vi klager på, eller hva det skal være. Så vi blitt vant til å jobbe i portaler, altså bankene klassiske portaler, men vi ser også noen flere portaler, for eksempel i det offentlige, plan og bygg og andre som blir gode på portaler,
Og portalen jo også en måte å strukturere informasjon på for å prøve å avhjelpe måten man behandler det på internt. Og jo bedre struktur, jo bedre prosess bak og internt jo hypotesen, naturlig nok. Men det kan også gjøre at vi som avsendere strukturerer informasjonen galt. Vi velger feil nedtrekksmenyer. Vi vet ikke hva vi skal føre de spesielle feltene. Vi fører feil bevisst fordi vi sinna og putter punktummer der. Noen kjent for å gjøre det, ja. Og så fører vi mer i fritekstfeltet, fordi da får vi avlevert det vi ønsker å si. CRM-systemer kjenner vi, altså kundestøttsystemer. Og dokumenter. Mange dokumenter i seg selv også fritekst. Hva mener vi med det? Jo, altså, vi kan jo lese dokumenter digitalt, for all del. Vi kjenner jo OCR-teknologi, Optical Character-teknologien, har jo vært på markedet i 20-30 år, litt forskjellige varianter. Men selve innholdet i dokumentene kan ofte være brev, altså det fortsatt fritt språk og fritekstkommunikasjon. Det bare paketert opp i et dokument, i en PDF eller noe annet, i stedet for en e-post. Og derfor er det ikke lett for tidligere løsninger enn en del software å plukke informasjon ut av et slikt dokument og forstå hva skal jeg gjøre med dette? Eller hva slags dokument dette her? Ikke sant? Klassifisering, hva dette for et dokument? Det ikke så lett å forstå. Da har man i mange år brukt teknologier for å forstå et dokument som handler ikke om innholdet, men strukturen. Overskrifter, bunntekster, topptekster, layout og så videre. Men nå kan vi også jobbe med innholdet i dokumentet. Og det Simplify gjør at vi sier at vi skal kopiere den måten vi mennesker jobber på. Vi skal levere digitale medarbeidere som kan understøtte arbeidsprosessen i bedrifter, kommuner og andre. Ved å gi dere kraft og gi kundene våre den kraften som finnes i kunstig intelligens i et system som lett å bruke. Ikke fordi vi skal ta jobben fra mennesker, men fordi at vi ofte ikke rekker rundt, rett og slett. Det jo noe av det vi ser for eksempel i saksbehandling i kommunen. Man rekker ikke å arkivere alt det man gjerne burde, skulle, ønsket å arkivere. Det slike ting som vi kan hjelpe til med. Så det Simplify har laget jo da interaksjonsmoduler, chat, e-mailbot, dokumentbot. Vi har en beslutningsmotor som hjelper til å ta disse beslutningene, og så tilknytter vi oss støttesystemer også for å utføre handlinger, eller vi bruker åpne API-er, altså koblingssystemer, for å kunne koble til andre systemer, og sånn sett utføre handlinger. Og hva betyr det? Det betyr egentlig at vi kan gi våre digitale medarbeidere brukernavn og passord til å jobbe i et system som om de en medarbeider, og utføre de handlingene som andre medarbeidere gjør. Og det har vi da paketert opp i en plattform som heter Simplify Studio, hvor du kan få tilgang til alle disse produktene og bruke dem og sette dem i arbeid. Da går vi raskt inn på produkter. Vår e-mailbot en måte å automatisk håndtere innkommende e-poster. Så den bygget for innkommende e-poster, ikke utgående e-poster. Finns det mange andre systemer vi håndterer de som kommer inn. Den kan analysere og prosessere innholdet, og basert på det utføre handlinger som vi har snakket om. Den kan tilpasses behov og bransje, det vil si at den kan lages spesielt for en prosess, eller for en bransje, eller for en avdeling. Og den kan trenes opp i vår plattform, Simplify Studio, så vi har selvfølgelig da et verktøy, en plattform å gjøre dette i, med brukergrensesnitt og drag and drop og så videre. Det en no-code plattform, det betyr at du trenger ikke kunne kode, du trenger ikke være et IT-menneske for å jobbe med den, du trenger å skjønne prosessen din, og så kan du trene din e-postbot, så enkelt det. Og vi gjør det ved å tagge, det et ord vi bruker, ved å fortelle løsningen og språkmotoren hva den skal forstå av det som på skjermen. Jeg skal vise et bilde. Så det vår e-postbot. Det en kunstig intelligens i bånd, pakket opp med funksjoner i et grensesnitt som gjør at du kan jobbe med det, og sånn så kan du jobbe med innkommende e-post eller innkommende informasjon fra forskjellige plattformer. Det betyr at vi kan koble vår e-postbot ikke bare mot Outlook, vi kan koble den eller Exchange som en e-postserver. Vi kan koble den egentlig mot alle systemer, kundestøttsystemer, saksbehandlingssystemer, plattformer og så videre, hvor det finnes fritekst som vi ønsker å jobbe med. Det samme det med dokumentbotten vår. Så det altså en løsning for automatisk håndtering av innkommende dokumenter. Ikke primært en dokumentgenerator, det ikke det å lage dokumenter som dennes styrke, det å håndtere innkommende dokumenter, eller de dokumentene som blir sendt til den. Så den kan analysere og prosessere, utføre handlinger, akkurat som e-postbotten, så de kan fungere hver for seg, eller de kan fungere sammen. Samme tilpasses behov og bransje, det betyr at den kan trenes på det innholdet og kunnskapen vi ønsker at den skal kunne. Okay? Det ganske viktig.
Og vi bruker den samme plattformen Studio til å tagge og trene. Og en av de store forskjellene på e-postbotten vår, dokumentbotten, at dokumentbotten vår også bygget på OCR-teknologi. Så vi har puttet da OCR inn, som en godt kjent teknologi, og blitt veldig god opp igjennom mange år. Og så har vi lagt kunstig intelligens på toppen av den i et samspill for å kunne utnytte det beste av begge verden. Så hva kan en e-postbot? Nå har vi jo snakket litt om det. Jo, den kan videre sende e-poster. Får inn, forstår hva det er, sender videre. Den kan svare opp e-poster til mottaker. Jeg har fått en e-post, skjønner hva det er, sender et svar i retur. Den kan ta ut data, den kan forstå nøkkelord, informasjon i e-posten som den trenger. Ikke sant? Og det trenger ikke bare være nummer og navn, men det kan være dator, og det kan være saksnummer, det kan være mye annet forskjellig. Adresser. Vi kan koble den til andre systemer. Vi kan bruke den til å klassifisere innkommende e-poster. Altså, hva slags e-post er det jeg får? Ikke sant? Hva sitter jeg foran meg? Den kan tolke og forstå innholdet, og så lese innholdet i e-posten, og basert på det forstå hva som skal foregå. Den kan bruke nøkkelord hvis vi ønsker å gjøre det, og den kan også rydde og strukturere. Og så sier vi to ord om dokumentbotten. Dokumentbotten kan jo veldig mye av det samme som e-postbotten, og da er det greit å bruke dokumentbotten som eksempel på hvordan virker dette. Og for de som har skjønt det nå, så blander jeg disse to, og det er fordi funksjonelt så er disse to veldig like. De er jo bygget for at den ene støtter den andre. Fordi veldig ofte så får vi i en arbeidsprosess inn en e-post, eller inn en melding med tilhørende dokument. Ofte er det jo så banalt som det veldig klassiske eksempelet. Her kommer det en faktura, ikke betal den, står det i e-posten, og så er fakturaen vedlagt. Og hvis du plukker vedlegget ut av e-posten, ja, da blir det jo naturlig nok rot, og så betaler du dobbelt faktura, så blir det rot. Ikke sant? Så det klassiske er at du veldig ofte så må du ha informasjonen i e-posten for å kunne gjøre riktige handlinger med vedlegget. Og de er sånn sett ikke i vakuum, noen av delene. Du må ha begge to for å kunne gjøre korrekt handling basert på det. Derfor, når du Simplify bygde e-postbotten, så var det naturlig å kunne støtte dokumenter, slik at saksbehandlingen, altså det vi gjør med oppgaven i prosessen, kunne være helhetlig, og at ikke dokumentene måtte håndteres av noe annet, men at vi kunne gjøre begge deler. Så det dokumentbotten gjør er for eksempel å lese, den forstår innholdet, den kan klassifisere et dokument, hva slags dokument har jeg, hva skal jeg gjøre med det, ta ut den dataen som nyttig fra dokumentet, og så utføre en handling som jeg har sagt flere ganger. Nå skal jeg si tre ting om liksom hvordan virker dette her. Jo, det første du gjør er å importere de dokumentene eller de e-postene du har som underlag for treningen. Du må trene denne. Vi pleier å sammenligne det med å trene medarbeidere. I det du får en medarbeider dag 1, så er den personen dessverre ikke ferdig utlært, kan sjelden gå rett inn i oppgaven og begynne å gjøre den på en god måte. Den må prøve å feile, den må på PowerPoint-kurs, den må sitte og spise vinebrød og lære masse rart, og så må den jobbe med det for å bli god. Og her trenger du ikke vinebrød, men du er nødt til å trene våre e-postbotter, eller da sammensatt digitale medarbeidere, til å fungere i den prosessen de skal kunne være i. Og heldigvis så tar det ikke mange måneder, det kan ta uker. Og det gjør du i praksis ved at du har dokumentene eller e-postene fra den prosessen du ønsker at den skal jobbe i, og så laster du de opp i Studio med en knapp, importer, og så viser vi dem fram, og så er det de vi da skal bruke til å trene e-postbotten eller dokumentbotten. Og så trener vi. Og da tagger vi, og vi har da laget et system hvor vi bruker fargekoder. Og hvis du er god på hurtigtaster, så slipper du å bruke mus i det hele tatt, for vi har masse gode hurtigtaster. Og så forteller du gjennom dokumentene, systemet, hvordan den skal lese og forstå de forskjellige dokumentene, eller de forskjellige e-postene. Så du bruker fargekodene til for eksempel å fortelle systemet, ok, dette skal du klassifisere som den type dokument, eller her skal du forstå at det er denne type data du ønsker å hente ut. Og det gjør vi ved å bruke konseptene entiteter, som nøkkelord, altså enheter, entities, eller intenter, altså meningen med hva er det som faktisk står her eller menes her, og så lager vi struktur for hvordan løsningen forstår dette. Og det vi i praksis gjør her, det er å trene systemet til å forstå dette, og slik konvertere det som har vært fri tekst, fri kommunikasjon, til noe som faktisk er ganske strukturert. Og da er det lettere for oss etterpå å automatisere videre med det, eller avlevere den informasjonen også til støttesystemer som kan automatisere videre med den informasjonen. Så vi ga en annen prestasjon på dette en annen gang, og da kalte vi det dataen du ikke visste du hadde. Fordi for en av deltakerne så var det altså helt
opplagt at her har du per definisjon ikke data, du har fritekst, fri kommunikasjon. Men når vi ferdig med å prosessere den gjennom en av våre e-mail- eller dokumentbåter, så vil vi i praksis kunne produsere data av det, som litt mer klassisk data, vi kunne puttet i et Excel-ark og brukt det videre på en helt klassisk automasjon. Etter å ha trent, så definerer vi hva skal vi gjøre med det. Og da har vi i vårt studio en aksjonsflyt, vi har da en struktur for hvordan du kan bygge handlinger, slik at du kan fullføre en prosess i studio. Det mange forskjellige prosesser som vi kan videresende, vi kan gjøre ting, vi kan arkivere, vi kan ta ut data, flytte data, og dette kan gjøres både fra dokumentbotten og fra e-postbotten isolert, eller i par. Og hva betyr det? Jo, det betyr at hvis du skal putte en digital medarbeider inn i en prosess som skal lese e-post og vedlegg, ja, så har du en aksjonsflyt etter det, fordi de to jobber da i serie, e-postbotten først, dokumentbotten etterpå, og når de ferdige så går de inn i beslutningsmotoren med informasjon fra begge to, og så kjører vi handlingen videre, basert på at du kan sammenstille informasjon. Bra, det var så langt jeg hadde tenkt å gi introduksjon til de to produktene, og så skal jeg si 5 minutter om bruksområder før jeg har 5 minutter igjen til spørsmål. Altså, et av bruksområdene klassisk å kunne levere bedre tjenester, det være seg i privat næringsliv eller i det offentlige. I det tilfellet så automatisere tjenester gir bedre tjenester som primærregel, mindre du gjør mer klønte. Men det pleier man ikke å gjøre. Du kan få mye raskere saksbehandling, du kan få mye bedre selvbetjente løsninger, og du kan øke tilgjengeligheten. Og et eksempel på det at nå kan vi besvare e-post, opprette saker, jobbe med saksbehandling døgnet rundt. Og vi gjør dette for noen av våre kunder i dag. De oppretter saker, mottar saker, dette da i forsikringsbransjen, døgnet rundt. Og for kundene deres, det å få svar lørdag natt om at nå saken opprettet, vi kontakter deg på mandag, det en fabelaktig kundeservice. Og det kunne vi også hatt, og det kan vi ha. Så automatiserer vi, og det i seg selv frigjør jo tid og ressurser, det er jo ideen bak, det er sånn vi forsvarer en investering. Og det kan handle her, har vi dratt til eksempel, altså ren innbyggerdialog, hvordan vi sender e-post, dokumenter, kommunikasjon til vår lokale kommune, eller en etat for eksempel. Det kan være saksbehandlingen av den, i det den meldingen mottatt fra innbyggeren. Hva skjer så innenfor avdelingen, kommunen, etaten, ikke sant? Der kan vi hjelpe til, og vi kan hjelpe til med masse sånne sideoppgaver, sånn som for eksempel arkivering. Det vil selvfølgelig da frigjøre tid, det vil sikre masse kvalitet, og forhåpentligvis også redusere feil. For de vi snakker med, så dette da selvfølgelig en mulighet til å gjøre noe annet. Dette handler ikke primært om å kutte årsverk, fordi det nok oppgaver. Det jo tiden som den knappe faktoren for oss alle, og for de fleste etater og bedrifter i dag. Så det å gjøre mer, det å gjøre riktigere ting som skaper mer verdi, jo ofte det man tar som resultat. Så har vi konseptualisert ut 3 eksempler. Det ene da innbyggerassistenten Ina, og du finner mer informasjon om både løsninger og henne på våre nettsider. Men innbyggerassistenten Ina jo bygd kun på en e-postbot. Og det vi gjør jo bare å ta en e-postbot og trene den på e-postforståelse. Slik at det Ina gjør å sitte førstelinje og være mottaker av e-post, og kan forstå innhold, forstå hvem det fra, og deretter rett og slett videresende eller å besvare. Ina skal ikke gjøre selve saksbehandlingen, hun skal bare være mottaker, slik at hele den oppgaven av å motta e-post fra for eksempel innbyggere i en kommune, sende den til riktig mottaker internt, sånn at de kunne jobbe med den, eventuelt bare forhåndsarkivere den, sånn at de har en kopi, putte den i riktig system, slik at noen andre kan få jobbet videre med den på en bedre måte, det oppgaven til Ina. Og da slipper noen andre å gjøre det. Innbyggerne får svar med en gang. Man kan også ha tilgang til et saksystem og få en saksnummer eller sånt hvis man ønsker å gjøre det, men i enkleste form så Ina en innbyggerassistent som mottar informasjon, spesielt på e-post, eventuelt dokument. Så har vi 2 eksempler. I Sarpsborg kommune så jobber vi nå med teamet for å se hvordan vi kan automatisere HR-dokumentene deres. Og da tar vi en dokumentbot, og så paketerer vi og strukturerer vi opp da en digital medarbeider kun basert på den, som jobber med arkivering og klassifisering av HR-dokumenter. Og det jo en oppgave som i dag har vært gjort av mennesker, fordi det vært vanskelig å automatisere til nå, men nå klarer vi å gjøre det, for vi klarer å trene dokumentbot til å forstå hvordan den skiller på de forskjellige dokumentene innenfor HR-avdelingen. Og så jobber vi med Ålesund kommune, og det igjen en dokumentbot. Så det et nytt eksempel på dokumentbot.
Men som jeg sa I sted, når vi trener den, så trener vi den her på byggesaksdokumenter. Så da vil du få en digital medarbeider som jobber med byggesaksdokumenter. Den skjønner jo ikke HR-dokumenter, for det har den ikke sett før. Akkurat som at ikke du kan ta et HR-medarbeider og putte inn I plan og bygg og forvente at den begynner å jobbe der produktivt, uten å få en opplæring I hva I alle dager som skjer I plan og bygg. Men her har vi da trent en digital medarbeider på en byggesaksprosess, kan jobbe til med, hjelpe til med å motta og klassifisere dokumenter, arkivere dokumenter, splitte dem, gjøre masse sånne oppgaver som ganske repetitive, men som vært veldig vanskelig å automatisere uten å klare å forstå friteksten og det ustrukturerte I disse dokumentene. Men da klarer vi det. Bra, da tikker jeg inn på noen minutter på halv. Og da kommer jeg til QA-spørsmål, altså question answer, diskusjon. Og så tenkte jeg at denne tar jeg chat-bildet først, og så får jeg hjelp av Emilie fra teamet vårt her til å ta imot visst andre ting. Men, men vi kan ta I hvert fall det første spørsmålet her som jeg har fra Thomas. Takk for spørsmålet, Thomas. Hvordan dokumentbotten til å tolke håndskrevne vedlegg? Ja, det tricky. La oss begynne liksom på øverste grad av kompleksitet. Det så vanskelig at jeg må drikke litt vann. Bare for å si sånn, fritekst, håndskrevet vanskelig. Og det også vanskelig for oss. Fordi det å trene noen til å forstå håndskrift, det også vanskelig selv med kunstig intelligens. Og det jo selvfølgelig mulig å gjøre det, men det kan kreve veldig mye trening. Og sånn sett kan det bli en ganske dyr, tung prosess å gjøre. Så vi fokuserer ikke på håndskrift. Det mulig. OCR-løsningen vår ikke noe vi har bygget selv. Vi bruker tredjeparts OCR her, fordi at det ganske mye bra OCR-teknologier på markedet I dag. Vi har ved testtilfeller testet forskjellige OCR-teknologier for å forstå hvor gode de på håndskrift. Og der det individuelle forskjeller på de forskjellige OCR-leverandørene. Så det mulig å gjøre håndskrift, men jeg skal ikke love deg 70-80-90% recognition rate, som det jeg vet vi får til hvis vi skal jobbe med strukturerte dokumenter. Den vil jo ligge mye, mye lavere enn det. Og så kommer det dessverre helt an på, som det kjedelige svaret, hva slags håndskrift og hvor komplekst det. Vi får til noe, det gjør vi. Og vi kan for eksempel få til gjenkjennelse av signatur og så videre I visse tilfeller, men det kommer helt an på kvaliteten på håndskrift, og hvorvidt vi klarer å trene noe på det. Så det spesielle tilfeller. Men det også det vanskeligste spørsmålet, så det godt å begynne der. Bra. Takk. Det hyggelig å få spørsmål, setter jeg stor pris på. Vi har fått noen andre spørsmål som jeg tar her nå. Spørsmål om språk. Det et godt spørsmål. Disse bygget primært for norsk og nordiske språk, så vi støtter alle nordiske språk. Norsk, svensk, dansk, snart finsk. Vi har dessverre ikke bygget noe for islandsk, og det tror jeg ikke vi kommer til å gjøre på kort sikt. Men vi har også utvidet for engelsk, naturligvis. Vi forstår engelsk meget godt, og varianter av engelsk. Vi jobber blant annet I India, hvor de ikke snakker den samme type engelsken som I Storbritannia. Og så forstår vi også europeiske språk nå. Nederlandsk, tysk, fransk. Så det arabisk har vi også, fordi vi jobber med Midtøsten. Så vi utvider språkstøtten vår forholdsvis mye fortere enn vi hadde trodd, faktisk. Men løpende hele tiden. Det neste nok at vi ser etter østeuropeiske språk, type russisk og spansk, italiensk naturlig for oss å gå til, for der også har vi forespørsler. Og da støttes det både I dokumenter og I e-post, eller altså fritekst. Så vi kan støtte begge dere. Så det kommet inn spørsmål på datasensitivitet, altså hvor trygge dataene mine? Jeg tror kanskje det det vi avslutter med. Det et godt spørsmål. Vel, vi vil jo si at dataene dine veldig trygge, og dette noe vi blir pushet på, blir utfordret på I alle sammenhenger. GDPR høyt på agendaen hos alle, og det en av de tingene hvor vi jobber mye med Microsoft for å kunne få tilgang til lokale datasentre I de regionene vi I, og det også det vi vil bruke for de kundene vi jobber med. I Norge så vil jo det være Norge, Norden, eventuelt Nord-Europa, som innenfor vårt GDPR-reglement. Og så lager vi en løsning som har tette skott mellom kundene våre. Slik at det ikke mulig for eksempel Ålesund og Sarpsborg kommune å bytte data med hverandre, det går ikke an. Samtidig så bruker vi jo dataen til å trene med, men selvfølgelig så blir den dataen
slettet automatisk. Og her kan vi sette intervall avhengig av hva vi komfortable med. Men vi setter ofte 3-6 måneder, så slettes den dataen løpende, slik at det oppbevares ikke noe data I våre systemer. Og det viktig å si det, at vi jo ikke et arkivsystem, vi oppbevarer ikke e-post, vi ikke et e-postsystem. Vi jo en digital medarbeider som jobber I e-postsystemene til kunden. Vi jobber I arkiv, saksgangssystemene til kundene våre, og så prosesserer vi det, så sender vi det ut, og så sletter vi det. Så vi oppbevarer ikke noen data, annet enn det lille vi trenger for å kunne trene, men den også blir slettet etter hvert når læringen gått inn I løsningen og inn I digitale medarbeidere. Og da blir den jo ikke borte. Det jo noe av fordelen. Så det skal være veldig, veldig trygt, men det lov å spørre oss om det. Vi har gode svar på det og jobber tett med både jurister og IT-eksperter for å kunne underbygge at dette her så trygt som det skal være. Bra, da klokken 14.30, så ser jeg ingen hender oppe heller, og jeg har svart på de spørsmålene jeg føler jeg fikk, så da takker jeg for en hyggelig halvtime, og for at dere har hørt på, og håper det var nyttig. Og så finnes det mulighet for både å kontakte meg eller andre I Simplify. Du finner oss på nettsidene våre, simplify.ai. Mer informasjon hvis det skulle være interessant. Takk for nå.